Jeg må snakke litt mer om den her chipen som jeg har fått implantert i hånda. Altså, i august så var jeg på et event i regi av Episenter her i Oslo, og under det eventet så sto jeg da på scenen, snakket om subdermal teknologi sammen med Eirik Normann Hansen, og så fikk jeg da implantert denne chipen, og nå er det jo forholdsvis begrenset i dag hva den kan bruke til, men uansett så er det kanskje et steg da, i retning av en fremtid hvor nettopp da teknologi, altså maskin og menneske vil forenes til det vi da på populærspråket kaller da cyborgs. Og det her har jeg jo både skrevet og snakket om, og lenker til de sakene, ja, det finner du down below, som det heter. Og mandag 20. september så var jeg på besøk hos God Morgen Norge, og da for å snakke nettopp om denne chipen her, om subdermal teknologi, og om en fremtid da, hvor kanskje mer, eller ikke bare kanskje, hvor mer avanserte chipper og mikroprosessorer og teknologi som sådan kan for eksempel da kurere sykdommer, gi døve hørselen tilbake, blinde synet tilbake, og kanskje også da stoppe eller i hvert fall begrense demens og andre sykdommer. For ikke da snakke da om utviklingen av for eksempel 3D-printet organer, elektriske hjerter og veldig mye mer som ligger foran oss en gang i fremtiden. Rent sånn personlig så ser jeg for eksempel veldig frem til den dagen hvor jeg kan få implantert tilnærmet lik teknologi som jeg har i dag i min Samsung Galaxy Watch smartklokke. For den her gir meg fryktelig mye nyttig informasjon, spesielt når jeg er ute på turer. Den kan gi meg nyttig informasjon om hvordan søvnkvaliteten min er og så videre. Men den krever jo blant annet at du har den på deg. Den krever at du da titt ofte, eller relativt ofte, må lade den opp. Og jeg liker egentlig ikke å gå med klokker hele tiden, og spesielt ikke om natta. Så hvis jeg kan få en chip inn i hånda, som kan samle opp egentlig all vital informasjon om alt fra hvordan søvnen min foregår, pulsen min, oksygen i blodet, om jeg har hjerteflimmer, om jeg for eksempel er i ferd med å få hjerteinfarkt, og til litt sånn mer morsomme ting som det å kunne bruke den som en skritteller og så videre. Sånn at jeg kan trekke alt type informasjon som jeg synes er litt morsomt da, å samle på når jeg for eksempel er ute på en eller annen tur. Nå var jeg i aller høyeste grad forberedt på reaksjoner på det innslaget. Jeg visste med stor sannsynlighet at enkelte ville reagere. Og ikke minst da, så forventet jeg også en del reaksjoner da TV2 valgte å lage en nettsak til tv2.no, både skriftlig, men også da med klipp fra God Morgen Norge-innslaget. Og selvfølgelig måtte det komme reaksjoner da TV2-nyhetene valgte å dele saken på sin Facebook-side med nærmere 600 000 mennesker som da, ja, kall det fans, followers, likes og så videre. Og det er klart man kaster jo litt bensin på bollen når titlen på den Facebook-saken er «Teknologiekspert Hans-Petter Nygård Hansen elsker å være først ute med det siste. Nylig sprøytet han derfor fremtiden inn i hånden sin». For det første så er jeg da ikke først ute. Teknologien har eksistert i mange år, men jeg vil jo kanskje si at jeg er blant de første allikevel, selv om tiden det har gått fra det ble tilgjengelig til jeg valgte å ta det er mange år, snakker bort mot 10 år, så er det jo ikke til å stikke under stol at de aller, aller, aller fleste ikke har latt seg chippe, så fremt vi da holder katter og hunder og hester og andre typer form for dyr, kyr og så videre, utenfor regnestykket. Men det morsomme, og samtidig litt nedslående, uten at det selvfølgelig er overraskende, er jo da, kall det kvaliteten da, på kommentarfeltet. Og det er jo et kommentarfelt selvsagt preget av at de fleste som kommenterer ikke har lest saken, ikke har sett innslaget, og ikke hørt sånn sett da, hva det er jeg faktisk da snakker om. Og det er jo ikke noe nytt. Folk kommenterer jo i så stor grad i dag uten å ha peiling på hva man snakker om, fordi man da ikke har lest mer enn overskriften og bildet av den store sprøyten og så videre. Men det som er litt synd da, når såpass mange kommenterer uten å ha lest eller sett seg opp på hva det er det handler om, både hva jeg sier og hva TV 2 skriver, og nå får bare folk som er lettkrenka bare beklage, enten om de blir krenka direkte eller indirekte.
Men man fremstår jo gjerne som forholdsvis uvitende og nesten på grensen til direkte dumme når man kommenterer som man gjør. Og det var selvsagt da en del kristne som tyr til bibelvers, og da spesifikt da Johannes åpenbaring 13:1-18, hvor vi da kan lese, og jeg siterer da fra Bibelen, at det er fader meg ikke ofte jeg gjør. Det utvikler at det blir gitt alle, små og store, rike og fattige, frie og treller, et merke i sin høyre hånd eller på sin panne, og at ingen kan kjøpe eller selge uten den som har merke, dyrets navn eller tallet for dets navn. Her i består visdommen. Den som har forstand, la meg regne ut dyrets tall, for det er et menneskets tall, og dets tall er 666. 666, the number of the beast. Og det er det jo flere også da som viser til i kommentarfeltet. Monica for eksempel skriver jo da, da er vi i gang med endetiden. Les Johannes åpenbaring. Tar du denne, er du tapt for Guds nåde / frelse. Okidoki. Religiøse henvisninger og advarsler, det gidder jeg rett og slett ikke forholde meg til. Altså en bunch av gamle mannfolk som for noen tusen år siden forsøkte å forklare verden basert på tro, og ikke minst da bruke troen til å kontrollere og undertrykke mennesker, altså det tilhører fortiden, dermed basta. Vitenskapen bør trumfe tro, og det alltid, på samme måte som fakta bør trumfe følelser. Men som vi vet, og da spesielt i sosiale medier, og enda mer spesielt og spesifikt da i Facebook, så trumfer jo følelser det aller meste. Og på Facebook-posten til TV2-nyhetene om at jeg da har latt meg bli chippet, ja, så er det jo veldig mye morsomt å lese da. Morten skriver her, «Nei takk, jeg vil bli for menneske, så kan du bli en vandrende vibrator hvis du ønsker det.» Eller Nina som skriver, «Sett det inn som en del av straffen på folk som gjentatte ganger har utøvd vold mot andre mennesker og dyr, slik at de kan spore opp hvor de har befunnet seg under slike hendelser.» Altså, da har du virkelig ikke forstått hva denne chipen handler om. Som et nøkkelkort, som en liten RFID-brikke, hvor chipens antenne er såpass liten, og inneholder ikke noe sporing og GPS og det ene til det andre, men såpass liten at du må faktisk legge mobiltelefonen oppå chipen, og da med cover av, for at du skal i det hele tatt ha sjans for å la signalene gå da gjennom huden. Ida Therese, hun skriver, det å bli overvåket og at staten kan ha full kontroll over meg, det skjer ikke. Nordkorea neste, sier jeg. Gratulerer. Bente skriver, enda nærmere et enda mer overvåkende samfunn. Nerden, altså han av meg, synes det var kult. Skremmende, synes jeg. Morten skriver, galskap, men tiden er kommet hvor noen til slutt vil kunne kontrollere alle mennesker. Og Isabella skriver, for en galskap, vi er da søren ingen roboter, men mennesker på tide teknologien tar seg en bolle før verden blir en stor science fiction. Altså det er jo underholdende, om ikke annet. Stein Erik her skriver, så hvis jeg skal rane noen i fremtiden, er det bare da å kappe av den hånden, spør for en venn. Ok, du må gjerne kappe av hånden min og ta ut den chipen. De 2 kilobyte med data som ligger der er da en URL som peker på en nettside hvor jeg har da mine sosiale medieprofiler. Asgeir skriver, hvorfor setter jeg noe så stort når Bill Gates har utstyrt vaksine med GPS på molekylær nivå? Jeg håper da for hans del at han er ironisk her. Ida, idioti, skriver hun, hadde det vært meningen med livet så hadde man vel blitt født med det. Nei. Paul her, haha, folk her inne er bekymret for 2 kilobyte med informasjon fra en RFID. Bare med å ha en Facebook-konto og svare på denne posten, så har dere antagelig gitt fra dere mer informasjon på noen få tastetrykk enn hva denne brikken klarer på et år. Endelig noen som bruker huet. Kåre skriver, hadde vært fint for demente personer også, kombinert med moderne teknologi og et høreapparat. Om de bruker det, så kunne de manøvrere rundt uten støttekontakt og pårørende / helsepersonell på leting, slipper å være innelåst. Ja, et veldig godt poeng, og det var jeg for så vidt også da inne på i episoden, eller innslaget da med God Morgen Norge, at dette da, som jeg sa innledningsvis, ikke i dag, men i en nær fremtid, så kan jo teknologien ha kommet såpass langt at døve kan høre, svaksynte, blinde kan se, demente kan plutselig få en bedre hverdag tilbake,
Og kanskje folk da som har mistet bevegeligheten i armer og bein og så videre, kan få det tilbake. Og så finnes det selvfølgeligvis muligheter til at dette da også kan bli misbrukt på det groveste, spesielt hvis man begynner å snakke om at man kan implantere da chipper som kan gjøre kunnskap overflødig fordi man kan laste det ned ved behov. Da skal du fader meg stole på den informasjonen. Men vi ser allerede i dag at folk stoler jo på så ufattelig mye feilinformasjon. Og det med mus og tastatur og svære monitorer og mange mennesker på sosiale medier, så er det jo fryktelig mange da, som tror at jorda er flat, at Bill Gates sprøyter inn GPS og 5G-teknologi inn i kroppene våre gjennom en vaksine, og at vaksinen også bare er hoax og en mulighet for staten til å kunne kontrollere oss, og chemtrails, og helt opp da selvfølgelig til at jødene styrer alt på vegne da av reptilskapninger fra en annen verden. Så det er jo ikke tilgang på informasjon og kunnskap som er problemet, det er jo hva vi faktisk da velger å tro på som er en utfordring. Men uansett da, sånn fortsetter jo da det her kommentarfeltet med cirka 400 kommentarer, som forventet egentlig. Det positive, hvis man skal finne noe trøst i kommentarfeltet, det er at fryktelig mange plutselig blir veldig opptatt av sikkerhet og personvern, bare fordi man da plasserer en liten chip da på innsiden av huden. Og den sikkerhetsbevisstheten da, som man da utviser, det utvises jo da på Facebook, via gjerne da en smarttelefon, som virkelig soper inn informasjonen om oss hver dag og bortimot 24 timer i døgnet, for den er jo alltid med oss. Det andre som kanskje er det viktigste er at jeg vil tro at de fleste, selv de mest skeptiske, de ville nok akseptert å få implantert teknologi hvis det ville vært livreddende for dem. Og så om det er, så er det en pacemaker for eksempel, som også er subdermal teknologi, eller kanskje da i fremtiden eller et elektrisk hjerte, 3D-printet lunger eller andre da livsviktige organer, som vi kan lage syntetisk, og ikke da være avhengig av andre mennesker gir oss disse organene, eller da fra dyr da, hvis vi da er inne på dyrets merke eller dyrets tall. Altså hvis det kunne reddet ens eget liv, eller sin bedre halvdel, sine egne barn, eller andre i nær familie og venner, så er jeg ganske sikker på at veldig mange ville tenkt litt annerledes på det. Og så fant jeg da, bare så det er sagt, fram til en artikkel fra 2010, som konkluderer med at det å chippe seg ikke nødvendigvis er dyrets merke. For på itro.no så leser jeg blant annet følgende konklusjon fra Knut Kåre Kirkholm, a.k.a. KKK, som da skriver, og jeg siterer, «Slik jeg leser Johannes åpenbaring, er det ikke slik at man blir lurt til å ta dyrets merke. Det å ta dyrets merke innebærer at man overgir seg til dyret og lar det bli herre. Det virker som at dyret kommer til å være en person som hersker, så å si, over hele jorda. Dette blir en person som tar den plassen Jesus skulle hatt i menneskets liv. Ved å ta hans merke viser man også at man aksepterer denne personen som herre. Jeg er trygg på, jeg fortsetter å sitere, jeg er trygg på at ingen kan lure oss til å ta dyrets merke. En som ønsker å leve med Jesus vil forstå og merke dette. Hvordan en dyrets merke kommer til å være, så kommer det til å innebære et valg hvor man mer eller mindre bevisst velger bort Jesus. Derfor vil jeg rent prinsipielt si at det i utgangspunktet er uproblematisk med en mikrochip som identifikasjonsmerke. Problemet oppstår den dagen denne mikrochipen eventuelt innebærer et valg som setter Jesus til side. Da snakker vi om dyrets merke. Så da er vel alt greit da? Eller? Let me know in the comments below. Vi snakker sånn.